Hei til dere som liker perspektivomfolden. Jeg er innsyn i en verden som ikke er egentlig vår, men en verden av vennene mine her. Vi driver med en slags sånn lite stykke med de figurene her. Mario, Luigi, Toad, Yoshi og Koopa. Vi får nok se hvor langt vi kommer, hvis det blir en stor suksess. Jeg tror det blir stor suksess. Tror ikke dere? Ja, alle er spente. Der var den. Ja. Den der skumle delen er borte. Den bossdelen er borte. Sånn at det skulle jeg sagt før vinteren. Det skulle du. Ja, det er helt sikkert. Så nå er det bare, nå er liksom, når jeg begynner å irritere deg, jeg står veldig sånn over deg, da bare lukker du igjen. Jeg ventet på den som jeg pleier å høre. Ja, jeg vet det. Ok? Jeg er 21 år. Jeg liker å danse. Når tiden er inne, så skal vi vise dem hvor spesiell vi egentlig er. Ses!